Kanskje jeg kunne få fortelle en historie om en... Dere unge har kanskje knapt hørt navnet, men vi hadde for 50-60 år siden en stortingsmann her fra Troms som het Aldor Ingebrigtsen, og som var en meget replikksterk herre. Og som mange av hans... Det går mange historier om ham, og mange av hans replikker til dels meget saftige lever ennå. Hele, ja, snart 40 år efter at han gikk bort. Men en av disse historiene som jeg tror er veldig lite kjent, det var før krigen. Så var det en av hans stortingskolleger som var sønn av en meget berømt nordmann. Og som var meget stolt av dette her, og som skrytte av det ved enhver given anledning, hva det betydde dette her å være sønn av en berømt far. Og la ut i det vide og brede, og så han seg triumferende omkring i den kretsen. Det var på en komitéreise dette her, så de satt en kveldstund og pratet løst og fast. Så ser han seg triumferende rundt i kretsen, og så sier han, «Åh, Ingebrigtsen, hva var så din far?» «Nei», sa han Aldor, «sammenlignet med deg, så er jeg praktisk talt farløs.»